14 juni, en varm sommerdag. Butikken kokte, vi var alle klar. For jeg skal nå fortelle om hvordan vår butikk, med bare lave priser, ble en kjempehit. Plassert i sentrumsveien, den er lik der som den står. Midt i Siljen sentrum, den andre butikken vi får. I rødt hvit plass så står det Rema ganske klart. Med hyggelige ansatte får vi en kjempestart. Vi er Rema Siljan, og vi skal love deg lave priser året rundt på grønnsaker og sei. Fornøyd. Har du noen spørsmål, prioriterer vi det høyt. Med appen våres app kan du få spare bra. Av rabatter er det mange på varer hver eneste dag. Forresten, har du hørt om han gærne kjøpmannen? Vi er Rema Siljan, og vi skal love deg lave priser året rundt. Jeg tror den ble bra.